Markus Fjørtoft, du hadde din debut i dag, siste kampen, opprykk. Hvordan var surrende hodet ditt i dag? Altså, det var bare en helt fantastisk ramme rundt kampen. Jeg kom inn, debut, får vite fra Tamberg i går. Spiller med fantastiske spillere rundt meg, og vi har rykket opp. Ingenting å tape, så jeg synes det var bare utrolig herlig å spille. Utrolig befriende, og jeg hadde koset meg. Du har jo vært i Bærum en god stund. Hva tenker du om fremtiden her nå, av Dekko neste år og så videre? Nei, jeg har vært her siden jeg var 12, så, og det jo klubben i mitt hjerte. Så å være med i Adecco, det jo bare helt fantastisk. Og nå begynner det å bli ordentlig, nå snakker vi alvor liksom. Det Adecco-ligan, og jeg håper bare å få så mye tillit jeg kan. Og så jobbe hardt, og det vet jeg den eneste måten å komme inn på. Så får vi se hva som skjer. Så ja, koser meg.